Takk, president. Jeg vil takke for en god debatt og til statsråden for gode innspill og representanten Gulati for godt innlegg, sånn at jeg ikke glemmer det. Så tenker jeg at jeg er veldig fornøyd med statsrådens svar, og jeg tror vi deler oppfatning om at dette er ingen quick fix. Det er tvert imot ganske komplisert og sammensatt. Jeg tenker som følger at det også er viktig at fylkene samarbeider over grensene, særlig for å ivareta noen fag vi kanskje ikke trenger så mange, men som er veldig viktige for fremtiden. Der er store forskjeller i landet vårt på hvor man har naturgitte fortrinn for å være god innenfor fagområder. Og så er det en annen ting jeg tenker er viktig, og det er å tenke på fleksibilitet i muligheten for kombinasjonen av digital og samlingsbasert undervisning også på videregående nivå, i kombinasjon med undervisning på sin nærskole. For i distrikts-Norge med den store elevtallsnedgangen vi ser, og nettopp som både statsråden og jeg har vært inne på, eierskapet til nærskolen, viljen og evnen til å ta kampen for nærskolen, den har jeg ganske stor respekt for, må jeg si, men samtidig så er det jo sånn at det er ikke gitt at de linjene som da er på nærskolen er det man trenger mest av. Men muligheten for elever også på videregående nivå, innenfor egentlig både yrkesfag og studiespesialiserende, til å gå på sin nærskole fysisk, samtidig som man deltar digitalt i undervisning et annet sted, og kanskje innenfor en del yrkesfag, innlandet for eksempel, robotisering, noen er innmari gode på det, da burde flere elever få tilgang på den kompetansen på den skolen som er best på det, fordi at det er noe vi trenger mer av i fremtiden, men det er jo ikke en linje vi kan tilby overalt. Så mitt spørsmål til statsråden er om hun vil ta initiativ til mer bruk av digital undervisning, mer fleksible løp i videregående skole, hvordan man kan samarbeide om det på tvers av fylkene, hvordan kan vi dra nytte av de styrkene vi har i de ulike regionene, hvordan kan elever i innlandet få lov å ta maritime utdanninger, for eksempel, hvordan kan Raufoss-miljøet eller Kongsbergskolen bidra til at flere får delta i undervisning som vi vet det er stort behov for. Og det tenker jeg at med den teknologien vi har nå, de erfaringene vi har, og kunnskapen lærerne har om digital undervisning, den gir grunnlaget for at vi i hvert fall kan begynne å gå den veien. Og så tenker jeg at jeg gleder meg til gode debatter om dette her fremover, for det er kjempeviktig at vi jobber sammen. Takk.